Ja, da vil jeg ønske velkommen til dagens tale. I dag så heter det overskriften «Den bortkomne sau». Og det ligner jo litt på «Den bortkomne sønn», som kanskje har hørt om i Bibelen. Men nå er det jo slik at Jesus han snakker jo en del om sauer og hyrder. Og han sammenligner oss mennesker med sauer, faktisk. Det kan jo være litt fornærmende for noen å tenke på det at Gud sammenligner oss med sauer. Det står jo det her i Bibelen. Og for ikke så mange dager siden så var det faktisk en sau som kom springende over plenen her. Og det var litt overraskende. Jeg hadde jo besøk her, og plutselig så vi det kom en sau springende over plenen her, og rundt huset og opp på baksiden. Og så kom det to-tre personer etter, springende etter her da. De har jo sprunget et stykke, de har sprunget ganske langt. Så de var jo ganske sprek, denne sauen da. Da fant jeg ut det senere, så fant jeg ut at det var en sånn ursau. Sånn supersau. Så han kan leve ute i skogen faktisk hele året. Og jeg leste litt om den etterpå. Og så jo at han kan leve ute hele året. Og hvis det kommer rovdyr, så har han forskjellige taktikker han bruker når det er i flokk. For det er jo flokkdyr. Så når denne sauen er i flokk, så har han innøvd seg forskjellige taktikker for å slippe lettest unna. Så sjelden stod det at det var nordmenn som sauer som ble tatt. Så det, og da den hadde stukket av den sauen der, den hadde jo rømt fra hyrden sin, lenger nede her. Og da hadde den rast igjennom en sånn stålgjære, sånn gjære, det er sånn der, nå vet jeg ikke hvor tjukt disse her stålpinnene er, men i alle fall så var det stålpinner. Og det hadde den rast rett gjennom, og bare stukket av, løpt ifra to-tre personer. Og den er jo ganske rask, den her supersøven da. Den er jo ikke sånn vanlig søv, det er jo litt annerledes. Og nå er den ute i, ferdig går her i skogen. Det er ingen som har fått tak i den enda. De hadde jo ingen sjans til å ta igjen, de springer så fort. Så nå er det her ute i skogen. Og Fera går der helt alene. Og kanskje så tenkte han det at han ville gå sin egen vei, den søvnen der. Når han kom til denne hyrden, så hadde han hyrden fastsatt rammer som han skulle leve i. Men denne sauen der, den ville jo ikke leve i de rammer, så i stedet for det så rømte han. Han sprengte disse her barrierene, disse grensene som hyrden hadde satt opp. Og så rømte han ut i skogen her. Så nå er han på sitt eget ansvar ute her, til Tuskogen. Eller kanskje han er lenger bak, det vet jeg ikke. I alle fall så er det noe. Og det har jo vært ulve her, vet du. Det er ikke lenge siden det var ulve ute i skogen her. Så det klarte ikke helt safe. Men jeg tenker det at nå har jeg fått gå her ute en stund. Kanskje jeg føler på det at
kanskje var det feil valg, det å rømme fra hyrden. For nå er jo det der et flokkdyr, ikke sant? Så den vil jo ikke trives alene. På samme måte som vi mennesker, vi trives heller ikke alene. Så, det står jo også i Bibelen, at vi mennesker, vi skal ikke være alene. Vi er ikke skapt for å være alene, vi mennesker. Og det jeg snakket jo litt med hyrden, og han sa det at han håpte at den kom tilbake da, siden det var flokkdyr, så kanskje den kom tilbake da. Men hvis ikke, så kanskje han var nødt til å skyte den. Og jeg tenker på det at, tenk hvis Gud hadde vært sånn, at hvis ikke vi kommer tilbake til han liksom, så vil han skyte oss. Da hadde jeg i alle fall vært ille ute, for han var jo lenge borte fra hyrden. Og Jesus han sier da at, jeg er den gode hyrde. Den gode hyrde gir sitt liv for sauene. Men den som er leiekar og ikke hyrde, og som selv ikke eier sauene, han forlater dem og flykter når han ser ulven komme. Og ulven kaster seg over dem og sprer flokken. For han er bare leiekar og har ingen omsorg for sauene. Jeg er den gode hyrde. Jeg kjenner mine, og mine kjenner meg. Like som Faderen kjenner meg, og jeg kjenner Faderen. Jeg gir mitt liv for sauene. Og det var jo det Jesus gjorde på korset. Da ga han sitt liv for oss. Slik at vi kunne komme til himmel, til evig herlighet. Og nå er det jo slik at Gud han ikke, det er ikke slik at han skyter oss fordi om vi stikker av, altså fordi om vi rømmer fra Gud. Fordi om vi rømmer fra Jesus, så er det ikke slik at Gud skyter oss. Men han er tålmodig, og han venter i det lengste, for han håper at vi skal komme tilbake. Han håper jo altså at vi skal se det, at det er bare tomhet når vi ikke er hjemme hos hyrden, den gode hyrde. Så er jeg i hvert fall glad for at Gud ikke skjøt meg, fordi om jeg rømte fra Gud, for det var jo på en måte det jeg gjorde før jeg tok imot frelse og kom til den gode hyrde. Så jeg tror at selv om vi mennesker, vi vil prøve å leve våre egne liv, og vi vil sette våre egne grenser og lage våre egne rammer rundt livet vårt, så er det egentlig Gud som vet hva som er best for oss. For Gud ser helheten, og så han ser jo både det fysiske, og han ser også det åndelige. Det er jo mye mellom himmel og jord, som man kanskje vet. Og Gud han vet alt det som er mellom himmel og jord. Så han vet hvilke farer vi mennesker kan komme ut for. Og da har han laget rammer for oss, og han har laget det slik at det skal være trygt for oss. Men hvis vi vil leve for oss selv, og ikke vil være innenfor de rammene, hos Gud, så vil det før eller siden gå galt. Og det er jo derfor at jeg vil at alle mennesker skal komme til den gode hyrde, slik at de kan få et trygt liv med gode rammer. Det var det jeg ville si da, og jeg takker for at du tok deg tid til å høre denne talen her. Og Gud velsigne dere alle sammen.